Gunnlaugsson. Som ligger fremme. Men Sigurdsson bak, får tilbake ballen her. Gjørmann mot Willumsson. Har med folk i boks, men Rosenborg får rydda den unna den første, og så som sterk når han vinner den tilbake. Kristoffer Zakariassen mot Børven, og her kan det bli 1-0, og det gjør det! Det som gjorde at Rosenborg fikk stått etter og tatt ledelsen nå. Så de veldig avhengig av å gjøre det godt i duellene når de spiller med 3 forsvarere, som ofte alene mot 3 angripere. Det vel ikke noen tvil om det her at Rosenborg sine angripere et knepp opp fra det de prøver å møte vanlig. De har sluppet inn så mye som 17 mål på 11 ligakamper, selv om de ligger høyt på tabellen. Bra tendenser hos Breidablikk nå. Willumsson inn mot Mikkelsen. Her har de ikke fått nok ro til å ta med seg ball ut og begynne å sikte på det. Helgason ser jo at Einarsson god med beina i mål. Har jo allerede vært fremme og vært med i det oppbyggende spillet. Veldig uvanlig med et slik måte å benytte keeperen på. Det er jo noen lag som har begynt å gjort det litt mer, men ja, som skal svinge den inn. Rosenborg stiller opp inne ved keeper, og så skårer de på den Tore Regin. Står Islamovic igjen inne, får kontroll på den, og så en god redning av Einarsson før ballen sitter. Sånn rett til Rosenborgs nummer 14. Her Zakariassen. Børven, ikke offside, og så skårer han igjen! På det, men nei, det er ikke mye du kan gjøre fra siden nå når det ser ut til at du rett og slett ikke strekker til. Vil ha Henst. Einarsson har ikke mistet selvtilliten, drar av Islamovic. Skal jo ha honnør for det de gjør med keeperen. Det er jo en annen måte å tenke på i det minste, og det er klart de ligger på en delt andreplass i islandsk serie, så helt håpløst kan det ikke være, men mot Rosenborg så... Det er både interessant og underholdende med litt mangfold, og det er tydelig at det de driver med, det lykkes for dem. Det kan jo vel også sies at det kanskje ikke er et lag som ønsker å forsvare seg så veldig mye heller, for at de er ikke så veldig flinke til å forsvare seg for en egen mål. Innlegget til klarer de å plukke opp Zakariassen. De har 3 spillere på vei, fullt firsprang innerst. Kontringsmulighet. Willumsson. Blir det et frispark? Ja, valgt å droppe capsen. Kanskje det kan gi en utfordring. Men den går til i fjor, så det kan være godt å ha ekstreme ferdigheter til å degge. Se her, Åsen til Islamovic, og så... Det er det en sjanse som venter på å skje. Jolfsson mot Willumsson. Skal han få skutt da. Fra siden. Breidablikk får ha en periode hvor de får trille litt ball. Oi, så som du sier i denne fasen av spillet, med mye passninger, så de ikke svake. Men en del andre områder så kommer de til kort. Eyolfsson. Nå da, Einarsson får mulighet til å avslutte, og så får de... Får den tilbake der. Og der, oi, det er nesten. Eyolfsson. Får god tid til å ta ned den nå. Inn mot Willumsson som forsøker å komme seg foran. Får avslutta! Fagerlund holder bak. Nok veldig lysten på en sjanse til.
nok en gang en veldig fin passning ut av forsvar for Breidablikk. Laugsson får den fra Steindorsson. Innbytteren står bra opp som oppspillspunkt, og her får han den tilbake. Avslutning. Nå er det lite som stemmer for hjemmelaget i sort og hvite. Einarsson. Bra skudd. Mikkelsen mot Faye Lund, og den vinner førstnevnt.